en god søknad om spilletid når vi kommer til mesterskapet. Så skal da Gøran Johannes og Magnus Abelvir øver jord. Ingen Luke Steins fra starten av hos Nederland. Det er unge Lemko-spiller Haltepen som spiller playmaker. Og ikke Bergerud også. Simen Lyse i duell. Ruller den ut til Bartå som drar den forbi Bart Ravensbergen som starter i Nederland-målet. Ja, et par flotte prestasjoner. På venstre siden i bakspillerekka. Har vi da på Sotra i november. Lyse. Ravensbergen med en flott parade. Ballmist der var umulig å gå på den. Armen for passivt der oppe. Avslutningen kommer også. Ja, det er en deilig... Men komme tilbake, vært god for Kolding nå. Men Jørn Spitz har... Skal ikke man møte opp litt der da? Ja, vi er alt for passivt. Han hadde en rom selv å gå i, hadde bestemt seg tidlig på at han skulle slippe den ut. Sette blom. Ja, mye ansvar her. Ja, det er en praktfull scoring her. 3-3 av Jørgen Lemvik, men vi treffer ikke. Fra på dansk skola. I det hele tatt, løper alt for lett da. Kommer for seg Lemvik, men vi treffer ikke. Vi starter litt svakere og avslutter bra, det er litt greit. Den avslutningen der er i hvert fall kjempebra. Simen Lyse. Ja, det er det det handler om. Få finne litt ut av det da, denne Målstad-gjengen. Der dratt ut den på kanten, det er Kai Gene som ligger der ute. Videre til dansk håndball da, etter denne sesongen. Øvrigordet inn til Gullerørste her. Lyse kommer inn i ryggen på Koi. Til Sauros, det innspillet der er godt. Mottaket, fumler litt den, litt mellom beina, drar den bak der. Greia kommer tettere, større tempo i det hele. Det er god finte. Ja, ruller ut til kant. Det har hatt et par praktfulle utspill. Først til Bartå på venstre, og så Bjørnsen høyre. Oi, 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 oi. Ja, den var overraskende. En fantastisk flott backhand inn til Koi på linja. Har jo egentlig godt kontroll på den. Setter blom. Opplevelse nå da. Var det forsvaret ankomsten? Ja! Da blir det bom. Traff på den første genen. Bom. Han blir jo dratt ut av noen trygge rammer i Kolstad. Inn i en helt annen verden her da, setter blom. Så kommer den første landslagsmålingen. To assist. Og så kom den første på. Holtepen er rask i føttene. Steinen tar den med nå her. Armen passivt oppe. Ah, Jørn Spitz. Under plass. På en god dag kan de slå de fleste. De har slått seg helt opp i toppen. Det er fortsatt en vei å gå. Nydelig. Duellen Sander Øvrigordet. Men der blir vi igjen. Så straffer vi motsatt. Ja, men da er det greit. Da bytter vi mål. Sebastian Barthold. Så kommer vi oss tilbake, så velger Nederland å rode ned og ta et avkast. Sånn lynraske Luke Steins. Så dårlig fart i kommentrinnet DRL. Spiller fram nummer 23 igjen. Det var Jørn Smits, femte. Så glepper han den, og kommer Nederland 3-1. Og da blir det enkelt ball for... Men der får Norge satt farten også. Sander Øvrigordet. Ja, Henrik Jakobsen inne der også. Tilbake da. Det er rett og slett langt opphold ute. Ja, sliter vi defensivt. Vi har null redninger etter 16,5 minutter. Setter blom. Får sitt andre landslagsmål der da. Det er hyggelig. Nå er det forsvarsspillet. Effektivt angrepsspill. Og ditto svakere defensiv. Ja. Nei da, Lyse tar den. Er det Ravensbergen i Nederland-målet? Får Lyse muligheten. Mister den første, retter opp igjen, og så bakker han inn. Planlagt bytte. Ruller den ut til Fentelli ute på venstre kanten da. Gratis mulighet. Ja, flinke synes jeg. Litt annen besetning også, men...
Grøndal inne, Gøran Johannesen inne. Og så får du rettet opp. Tilbake har han slitt da med en Achilles. Var borte den Ravensbergen. Ruller ut til kant igjen. Stolpeskudd, og så tar han da sin egen retur. Det har vært alt for enkelt å få den ballen videre. Mens nå smeller det mer. Ja, det er Jonne, vil jeg ikke si. Jeg vil si. Etter at vi har sett straffen til Tobias Grønda, at det sin landslagsdebut, og Lyse er i sin tredje A-landskamp. Jesus Leuters. Han har over 100 for Nederland. Han fortsatt. Også med svagt forsvarsspill. Gjennombruddet nå til Apelvikre. Og scoring. Forsvar med det da. Det gjorde vi. Dropper den inn til Grim og får ikke vente opp. Så går den tilbake til Grønland igjen. Ny fin straffe. Hviles nå. I hvert fall i dag, kanskje mot Egypt i morgen. Oi. Kampen går tidlig, men selv B-mennesker bør jo være våkne nå. Armen er oppe for passivt. Gøran Johannesen tar den. Men problemet for Norge er at Ravs lå ytterst nå. Bytter på linja og ute på kantene. Rullerer rundt. Og Isos lå ytterst. Bra ankomst av Norge. Da på etterskudd der, og den var fortjent nok den to minutteren. Vi sliter kolossalt bakover nå, altså. Det er fire. Godt i duellspillet. Nå har vi tatt en full avspaseringsomgang. Men det er jo Gøran Johannesen. Ja, der er jo nær en redning da. Bergerud, men den smetter inn den fra Dani Bajes også. Forsvarsplass, morsmoment. Her kommer det tant. 3 av 3. Varm. Høytepjent som mister den. Nydelig angrep også her. Hold til pen. Ja, Thomas som skulle gjøre det. Se der da, kan vi få en mål helt på slutten? Lyse, ja da! Så er det Aalborg kanter. Har en plan da. Vi er en mere. Ja. Fyker ut av startblokkene. Deilig plan. 7 katastrofeminutter på tampen. Det skal helst ikke skje nå. Team Klasens forvinn opp inne på linja og reduserer. Oi, den fra Lyse skulle til Bjørnsen, men ut kom den aldri. I stedet så havner den i framme Koi. Lyse. Steins styrer opp det hele. Så greier de da med en skråbevegelse. De greier ikke å være samlet nok. 1-21. Det var lagrespillet da. Barten av Bilvik, Rød og Johannes etter hvert. Straffebom med en scoring etterpå. Teller like mye. Men vi noterer ganger da, Gøran Johannesen og Magnus Abelvik Rød. Får den inn. Det var ikke lenger enn tremålsledelsen. Øverjorde. Deilig backhand spill til Barthold, og Barthold har vært sikker her. Eller? Ja. Klappet for damer da. Ja da. Det er nesten slik at det er lov å stå litt nedi. Der! Nei, det er plukket Sauerås den. Setterplanen har trykket på. Her blir det rom for Øverjorde. På motsatt side. Får ikke tak i den, da kan vi løpe. Upresist da, Stavast. Ja, bra. To fine ankomster her av Norge. To flotte mål av Øverjorde. Oppi 5. Han har muligheten til å vise seg frem her. Synes han har gjort på en god måte også. Har armet. Hjelper ikke. I ankomsten. Setter Blom. Ja, ikke noe tur på det. 4 av 5 straffer rett i mål.
Forsøkler Bartol. Så greier vi ikke å få plukket opp ballen. I en straffe. Vi ser da, tegn til at Norge også kan ta steg opp. Oi, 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 oi. Han oppdaget litt sent at den sjansen var så god. Nei, han står nedi. Nei, Nederland. Da blir det Norge i stedet. Og... nei. Hag kunne ha blitt helt i håndballspillet, men velger å jobbe ved siden av. Det er litt der for Nederland da, i tillegg til noen stjerner. Nå skyter rett frem, og da smelter det andre veien. Ja, gjør det. Han er foran. Det er jo da... Ferskere laser. Med å bryte da mot Steinstein, men Nederland fortsetter. Blir det mulighet på kanten. Der er Bobby Sagen sikker. Og så er Nederland foran. Ja, det har vært mye av problemet, synes jeg. Ikke helt topp til der heller, men Lyse løper opp nok en ball, og Bjørnsen. Ah, deilig! Ja, grann mer enn nå. Jeg synes de har fått opp en defensiv Nederland også, hvor de treffer bedre i høyder og står og jobber bedre for og med hverandre. Så er Koi der da. Ja, det er jo lynrast. Steinen velger å stå inne, men går ut til feil hjørne. Bra satt igjen. Spillet som vi har slitt veldig mye med. Det er for lett vind. Så da prøver jeg å lage noe brudd også da. Ja, det går jo ikke noe mindre raskt når Luke Stein er inne for OTP. Ja, to opp. Da er vi på sitt beste lag akkurat nå, offensivt. Og så treffer Bjørnsen tverlegger. Prøv det der, det stoppet vi. Oi, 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 oi. Bayern ser lukt det. Thomas leser i pause. Ligger bak med Thomas nå. Jobber desperat da for å få en scoring. Og den sitter opp. Det rekker ikke å komme seg tilbake, så de kommer med en spiller mer, og da er det vanskelig for Berger også å plukke da. Ja, den feilde. Abel Vikrud, og så er det stålput med Henrik Jakobsen her da på rett. Sullivan defensivt. Ja, konstellasjoner med Sullivan. Oppsatt, en klipptak fra Abel Vikrud. Ny kontering. Ja. Enkelt uprovoserte feil. Grøndal med backhand til Bartos. Snubler seg jo inn mot 6 meter, men får dyttet den allikevel i mål, så jeg vet ikke. Selv om tapet på Sotra da kom med mange stjernespillere ute, og det er det jo også her. Ja, der ryker du Luke Steins. Det er ikke noe å si på den. Agnes. Samme tid. Samme kanaler. Lyse, Abel Vikrød, der satt den. Bajens prøver seg på en finte. I kontringen her, Bjørnsen. Målet er åpent. Så spiller han den til Bartol. Det var åpent. Ja, han tar samme luftpassningen. Ai, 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 og så kommer redningen til Fyrsteine. Plukker den fra Abel Vikrød. Luke Steins. Nydelig innspill. Og finansrådgiveren fra Haag. Det får sine tilmålte 8 minutter. Ut til Bartol. Det er godt satt. En bitte liten feil, ellers 5 flotte skåringer. De som slår ytterst da, klarer. Gjør han Johannes. Ja, fint
rullet ut på kant og godt satt også av Tenfeldt. Grøndal til Bjørnsen, setter den. Fin ut. Ja, så det feil. Mener da Tenfeldt vel brøyter seg inn mot Bjørnsen der. Der kommer innspillet til Henrik Jakobsen. Han får revet seg løs. Får ikke satt den I mål da, men det blir straffe til Norland. Ja, setter også den. Slå ut I skien, og så kollektivet nå da. Forsvarsomleggingen kommer. Ja, bra spill og en herlig triks. Avslutter det flotte angrepet av Henrik Jakobsen. Så det returløpet. Så får Bayern der. Bayern prøver igjen. Ah, der kom redningen! Vi har ikke hatt mange av dem, men den var usedvanlig viktig av Bergerud. Når finansrådgiver Beng Hane prøvde å tre inn. En meget viktig en, og så kunne vi... Da har Nederland fortsatt en liten mulighet. Iso Sleuters. Ja, så det stolpe ut. Så kommer da den ventede kampen mellom disse to hovedrundene og ser ganske annerledes ut. Da det greit å ha med seg en seier. Henrik 38-35. Etter at Nederland var foran. Der det å heve seg på slutten. Det en...